noen prøver å rakke ned på hiphop-miljøet og si at taggere er ikke bedre enn bikkjer som går rundt og pisser for å markere revir. Hvem er det som ikke markerer revir? Vi alle gjør det. Den utviklingen vi har sett på egentlig med bekymring de siste halvannet, de siste to årene, er at tagging, graffiti-virksomhet, gjerne går hånd i hanske med kriminell, voldelig virksomhet. Jeg hadde egentlig ikke aldri sett for meg at jeg skulle ut og spraye og begynne med det. Det var litt press utenfra, at jeg startet. Og til slutt så ga jeg etter, og så kjøpte noen bokser, og så prøvde litt. Vi gjorde noen piser ute rundt omkring. Men nå det siste så har jeg blitt litt mer spraying, og nå lever jeg å tegne og dekorere, så har jeg blitt en del spraying. Her også har jeg også valgt å bruke rødt reflekterende lys. Før jeg gjorde det, så var den tegningen helt flat. Altså, jeg var hypp på å ha en graffiti for å ha en logoting, et ansikt. Altså, hvis folk snakker om sykkelverste med graffiti om et år, da har tanken min slått igjennom. Kampen med syne, så er det definitivt. Det, alt her i livet handler om det. Enten man uansett hva man driver med, om det er jobbsammenheng eller whatever, så handler det om å synes. Hvis jeg synes, så får jeg oppmerksomhet, for jeg jobber, og så videre og så videre. De som flyr rundt og kludrer, de ødelegger ikke bare for omgivelsen sin, de ødelegger også miljøet innad. Jeg er ikke typen som går og plager andre mennesker eller driver med andre typer herverk som å knuse T-baneruter eller ditten og datten. Jeg liker å reise meg for gamle damer på bussen. Jeg tagger den i dag. Jeg tagger på alt som gjelder skoleveiens materiell langs hele linja, om det er vogner, eller om det er vegger, eller om det er trapper, eller om det er heiser, enn hva det måtte hete, så er det tagging overalt. Okay, de knuser ruter, de skribler, de har ingen respekt, de hverken for det de tagger på, de har ikke respekt for veggen. De har ikke respekt for den toget de tagger på. De bare går løs på det, knuser, skjærer opp seter, whatever. Og sånn sett så er forbudt med toys. Ikke slipp de til før de kan det. Sådan. Ja, altså vi har jo satt av totalt 30 millioner kroner som går med til fjerning av graffiti, tagging, reparasjon av herverk, inkludert betaling av vektertjenester. Vi har i Sporveien bedrevet nulltoleranse i veldig mange år. Og det som er hyggelig, det er at kommunen kommer etter og gjør det samme. Nemlig å erklære dette som uønsket virksomhet og ha bestemt seg for å fjerne dette innen 24 timer.
de har jo blant annet vært veldig motstander av disse treningsveggene for graffiti-tegging som har satt opp ulike steder. For det vi har sett er at dette er akkurat det treningsvegget. Der står de også øver i seg opp for å lage sin tegg i løpet av 2 minutter. Og så ser vi det at et av togene våre trenger akkurat 2 minutter for å snu opp på en stasjon. Da har de 2 minutter til rådighet for å få ned tegget sitt. Det har en sammenheng litt at hvis det ser trasig ut rundt oss, at det er møkkete og nedspreiet og søppel og sånn, så skaper det utrygghet, selv om det kanskje i realiteten ikke er noe verre. Men det skaper utrygghet og mistrivsel. Så dette har nok noe med livskvalitet å gjøre for den enkelte borger. Spesielt på linje 1, retning Bergkrystallen og på Kolsåsbanen, vil det i dag være store forsinkelser for de reisende, det melder Oslo Sporveiene. Har du trafikktips, ring oss på 02... Det er helt sinnssykt, liksom. Vanskelig å åpne, liksom. Ja. Du kan nesten ikke beskrive det. Det er så god følelse, og den unner jeg hvem som helst som har lyst til å gå og spraye en T-bane. Gå og spraye en T-bane. Kjenn det rushet som er når du står nede i sporet, inntil en 3 meter høye, svære stålgreia som T-bane er. Det er helt sinnssykt. Det er så digg å bare stå og spreie på den og vite at du kan bli oppdaget. Du må følge med. Du hører lyder fra T-banen og strømmen og alt mulig strømlinjer. Putter din egen kunst rett i trynet for alle folk, liksom, og det er jævlig kult. Og de som driver med T-baner i tegnemiljøet, de blir sett opp på skikkelig, liksom. Alle andre ser opp til dem, og da, hvis du har vært i tegnemiljøet, så er du hypp på å være en av de karer som kanskje folk ser litt opp til, for alle søker til status her i livet, liksom. Det er samme som er i tegnemiljøet, liksom. Jeg jobber som webdesigner. Det er det. Og det er et ganske kreativt virke, og jeg tror veldig mye av den kreativiteten jeg har, som jeg bruker i å lage nettsider og sånne forskjellige ting, den har jeg fått opparbeidet meg igjen og driver med grafikken. Her har du noen av de rå gutta fra Oslo, liksom. Det her er kule greier, ass. Sånne TV-baner, det digger jeg å se. Jeg digger å ha bilder av det. Når andre sitter hjemme og ser på videoer på lørdagskvelden, da sitter jeg og blar i albumene mine. Det er litt mye for meg. De her fisene var på Tøyen T-banestasjon for ikke så lenge siden. Og da hadde de plassert et vektere som skulle stå og passe på at ingen kom og tok bilder av det. Jeg var heldig å få ta bilder av det, men det var flere andre som ble tatt inn til politiet for å ta bilder av grafikken som dere ser. Og vekterne, de sto der faktisk nesten hele dagen, utenom akkurat når jeg var der. Helt til det ble vasket bort. Jeg har ikke noe imot samfunnet i det hele tatt, liksom. Jeg har ikke sett på samfunnet som noen fiende. Men nå har de startet en linje med nulltoleranse, og når jeg ser på det ordet nulltoleranse, det er kanskje et av de mest negative ordene du kan komme med overfor et miljø, da. Nulltoleranse, det er egentlig det samme som ordet krig, liksom. De vil ikke ha noe av det i det hele tatt, liksom. De respekterer oss ikke i det hele tatt. De har liksom vært de gærne som har gitt faen. Bare spraye. Anarkister eller whatever. Og resultatet av det er nulltoleranse tilbake igjen. At det, uansett kvalitet, så godtar vi det ikke. Og en sånn holdning fra myndighetens side går kun utover dem som er interessert i kvalitet. De som er interessert i kvantitet, de gir F uansett. De bryr seg ikke om nulltoleranse.
Men av og til når jeg skulle jobbe, så får vi beskjed om at nei, det er ikke lov. Det får vi ikke lov til. Da mister jeg en inntektskilde, og så går det utover oss som estetisk interessert. Mens de du egentlig vil nå, da, under sinne, eller de som kludrer og klusser rundt omkring, de fortsetter og de øker. Det blir bare mer og mer. Som rekrutterte meg til miljøet, for graffiti-miljøet, så var det bøker som Subway Art og Getting Up og dokumentarfilmer som Style Wars. Men det som rekrutterer kids i dag er avisomtale. Og avisen er heller ikke i stand til å skolere disse kidsene riktig. Dermed så får de ingen forståelse for hva de holder på med. Typisk, det er karakter som jeg liker å gjøre. Som har en viss attitude, flavor. Sammen med den. Hovedlyset kommer herfra, så kommer det et oransjt lys fra siden. Som lyser opp skyggene. En jeg alltid henter inspirasjon fra er Baudet. Som er en tegneserietegner fra hippietiden i statene. Og både teknikk, kroppsholdning, anatomi og sånn, har jeg hentet veldig mye inspirasjon fra. Fjor så var jeg med en utstilling i Tyskland, i Berlin, som heter Next 2000. En utstilling som handler om hva som rører seg innen kunstliv, og graffiti var blant annet representert på den utstillingen. Og når du ser på de tingene her sånn, så på denne her, så dette er gjort med spray. Og de er blitt ganske teknisk dyktige etter hvert. Her er min side i katalogen. Dere må lære dere hva dere holder på med, for dere kan slippe eller give løs på veggene. Nesten som i Star Wars, når Luke Skywalker skal løpe ut for å redde verden, så sier Ben Kenobi at nei, du er ikke klar ennå. Hvis du gjør det nå, så vil den onde kraften bare sluke deg. Så når det miljøet blir kriminalisert, så trekker du det til seg bøller og folk som egentlig ikke driver med tagging og graffiti fordi de er kreative, men fordi de er hyppe å gjøre skadeverk og ødeleggelser. En ting er at du skader ting som er dødt materiell. Det får vi gjort noe med, men det koster uholdelig mye penger. Men
Det blir så mange menneskelige tragedier bak at det ødelegger mennesker som ikke har bedt om å være med på dette. Det er en trend som har vært fra midten av 90-tallet. Over i 2000-tallet så har det vært en økende tendens at de flokker rundt oss i gjenger og oppsøker oss på endestasjonen og yter vold mot oss. Vold og trusler, og det er en utvikling som er skremmende for en del av samfunnet vår. Sliter med dette, med både senskader og skaden som blir påført hver eneste dag. Vi har dessverre alt for mange eksempler på at våre ansatte har vært utsatt for direkte overfall. Og vi har jo gått ut med henstilling til de av våre ansatte som måtte komme over noe på fersk gjerning. Ikke gjør noen ting til karpolitikk. Kjørte Setebanen ned mot sentrum, hvor jeg oppdager to tegler bak på toget mitt. Det var sånn at jeg fant ut at dette her måtte jeg bare kalle opp og si ifra. Jeg kalte opp og sa ifra hva som skjedde. Hvor på trafikkleder lurer på om jeg kan gå bak og høre om de kan kutte ut dette tullet de driver med bak vogna mi. Og jeg gjør det, at den ene stikker, for han skjønner at det er større å komme av seg unna. Hvorpå den andre hopper rett på meg. Jeg begynner å se meg med vokser i hodet, som igjen fører til at vi havner ute i pokken, og jeg så meg så der. Det blir et basketak ute i sporet der. Det er passasjer i toget, og ingen skjønner hva som skjer, for dette skjer bak toget. Jeg parerer slaget til han som flyr på meg, og han prøver å fortsette vasketaket sitt med å gjenta slaget mot hodet med disse sprayboksene her. Jeg fant ut at det var på tide å slippe taket på den, for jeg fikk ikke slaget av situasjonen i hele tatt. Jeg tar meg til hodet, og da blir hendene bare fulle av blod. Det er blod som kommer fra dype sår fra hodet. Det tror jeg, Morten, tror jeg. Og politiet kommer på Majorstad og tar opp forklaring og gjenstander jeg har tatt med meg, blant annet lua hans og disse boksa som bevismateriale. Den er fint. Vi jobber opp imot et miljø som for så vidt annen type kriminalitet. Den har sine særegenheter som vi må ta hensyn til. Og nå mer om arbeidsmetoder, ikke si. Hvis vi bare hadde fokusert på estetikk, så hadde det også tiltrukket seg folk som er opptatt av estetikk. Men når du har fokusert på dette herverk, dette pøbelstreker, så er det den type mennesker som tiltrekkes også. Det er liksom ingen vilje til å nyansere. Det er ingen vilje til å se på positive og negative sider og så videre. Og det, som jeg har sagt tidligere, det må vi ta på vår kappe også. Det har ikke vært noen vilje til kommunikasjon. Men det er vel en typisk måte å bekjempe noe på. Bli fanatikere, bli fundamentalister. Ikke noe lov, uansett. Niks, gir dere ikke høre engang. Jeg er ikke interessert i argumentene deres. Bare, det er forbudt.
det være seg indianere eller de vill med alle sammen, ikke sant? Det ikke noe vits som driver og dele med indianere. Det vill med, får det bort. Men virkeligheten ikke så enkel. Jeg tror på at farger i omgivelsene påvirker menneskets sinnstilstand, at man blir glad av å se masse farger. Kanskje i hvert fall en del farger, og jeg tror ikke folk har noe skade av å se noen skikkelig gode piser her og der, selv om de ikke forstår hva det står i bokstaven der, så tror jeg ikke de tar noe skade av det hele tatt. Jeg har fått en liten etterreaksjon ettertid, men jeg bearbeider det selv, og ved at du har gode kollegaer rundt deg, og dem har jeg heldigvis mange av, så det er muligheter for å få jobbe med det. Jeg har ikke svar på hvordan man skal bekjempe det, men jeg har en viss mistanke om at hvis man hadde latt dette være seil sin egen sjø, så ville det fortere blitt borte enn det sånn som det er nå. Fordi den oppmerksomheten de gir miljøet nå, bare gir næring til miljøet. Så jeg tror med å ufarliggjøre det, trekke det inn i Cold Rock hadde noen sånne forslag at hvis du samler alle kidsa og serverer kaffe og vafler og har et eller annet sånn band på en eller annen scene, og nå skal vi tagge litt, og det er koselig med tagging og sånne ting, så vil det fortere bli borte enn sånn som det er nå. Det er et symptom på at det er noe som mangler, at det er noe de ikke får tilfredsstilt, som de prøver å tilfredsstille for egen hånd. Så jeg vil si at samfunnet har ikke et taggeproblem, men de har et pøbelproblem. Det finnes pøbler der ute. De kan godt ta fra de sprayboksen, men de vil fremdeles være pøbler. Rødvant og 40 timer skal det være borte med. Og penge denne fjernes for